I den nyeste oppdateringen til Xbox One har det blitt mulig å spille over 100 Xbox 360-spill. Vi viser deg hvordan det hele fungerer. Xbox One skiller mellom diskbaserte spill og nedlastbare spill kjøpt på Xbox Live Arcade. For spill med disk må du sette inn disken i konsolen og følge instruksjonen før det lastes ned fra Xbox Store. Selv om du laster ned spillet, må du alltid ha disken i konsolen for å spille. Spill som du har kjøpt digitalt finner du på en litt annen måte. I mine spill- og apper-fanen blar du helt til høyre. Da får du se alle de nedlastbare Xbox 360-spillene du eier, og kan velge å laste dem ned. Både diskbaserte spill og digitale spill fra nettbutikken dukker opp i spillbiblioteket når de er ferdiglastet. Dersom du har lagringsfiler knyttet til spillet på din gamle Xbox 360, kan du få tilgang til dem her på Xbox One ved å laste dem opp til skylagringen på din gamle konsolen. Utenom det så fungerer spillet som et helt vanlig Xbox One-spill, og du kan gå ut i dashboardet mens du spiller.